skal jo alltid være så lite. Nå vann. Det en ting som jeg har veldig lyst til dere, og det tusen hjertelig takk for 30.000 abonnenter. Det et jævlig høyt tall for å si det sånn, men det et forferdelig stort tall. Og at jeg har klart å oppnå så mange abonnenter, det egentlig ganske sykt. Nå som jeg sitter her og tenker over det. Men en ting som jeg føler at jeg ikke er flink nok til, det å si tusen hjertelig takk til absolutt alle sammen. Jeg laget en video for en god stund tilbake, hvor jeg laget bare rett og slett en hel video bare om å si tusen hjertelig takk, for at jeg så fryktelig takknemlig for at jeg har klart å oppnå så masse. Og jeg vil si bare tusen hjertelig takk for at dere her, støtter meg, synes vi har mine underholdende, sett pris på det harde arbeidet som jeg legger i YouTube og alt rundt det der, og hele pakka. Så i dag så tenkte jeg som en 30.000 spesial, at vi skal ta en setup-video, eller da en room-tour, rettere sagt, for at jeg skal da forandre på rommet mitt i dag, og du skal få lov til å bli med på det. Så da kan vi ta og gå ned på rommet mitt. Så da var vi her, på rommet mitt, skulle du si. Her ser dere da meg. Og her da selve døra, where all the magic happens, kan man vel ta oss og si. Så det her da, så sitter døra mi, med også et bilde av meg oppe her. Be happy, smile. Altid, prøver i alle fall. Og så går jeg inn på rommet, og det her det første dere ser når dere kommer inn på rommet mitt. Ettersett, rett foran her nå, klæsyler, eller klæstativ, med alle mine genser og skjorta. Videre bak her, her forresten mitt sko, kirkelen mitt, pennebordet mitt ligger ut. Prosakken min, kjøtlening, kjøtlening. Bakom her så fanget meg. Det her da, where all the magic happens, så sier jeg hvor jeg søv. Og så har Battlefield 1 plakat, for jeg elsker Battlefield. Jeg har veldig lyst til å ha flere plakater som også på veien her. 2-3T egentlig her nå, men jeg flytter jo snart ut, så det egentlig ikke sammen mitt. Videre, så har dere sluttet mitt. Det da det her. Her har jeg også et klassativ til, det med jakka mine og skjerf. Men her da setupet. Jeg bruker å ha setupet veien her, for da får jeg veggen, den fine veggen her, i bakgrunnen. Og det gir veldig, veldig fint lys. Før så hadde jeg veldig lyst på veggplata, men det ble ikke noe, så derfor tok jeg mat veggen i stedet for. Ellers, sånn her ser det ut, stolen min, Eco Racing, Ninja Pajamas, er super lyst på ny stol. Her og raskbøtte, glass, treningsting, caps, mikrofon, softbox, boksen min. Mine kaktuser, overeksponert, som bare det. Det er faktisk mye lys uttaket nå, men det kaktuser mine. Her er vinduet, og så ellers her også, her ved rommet. Her har vi begge mine softboxes. Vi skal ta og forandre setup her, og snu hele pulten her, samt alt det andre her, rundt, så får den mot veggen. Så kan vi faktisk da bare skru på lysene. Kan jeg ta og gjøre noe, men ellers, så her får jeg komme inn her, under her, så har jeg kamerautstyr, treningsutstyr, her er høytrammen min, setter på etterpå, og det her kobler meg masse, så her har jeg noen treningsgreier, diet shake, kakka, eller BCA, whey, pre-workout out, creatin, shakers, det litt mer der av Herbalife, og litt treningsprogram egentlig, mummimask, som også har giveaway, her giveaway på den her, rålekker, ting fra Logitech, som skal også gå til giveaway, her er Logitech mus, husmatte. Masse kokebøker som jeg har lastet ut, som jeg skal sikkert ta oss og lese hjem. Synes det er spennende. Blender, og så er skuffen min her, hvor jeg har sokka mine her. Rotskuffe. Rotskuffe. Treningstøy, eller sykkeltøy og det gjerne der. Enda en rotskuffe, mest for ledninga, buksa. Og bak her så har jeg også litt eska, litt sånn viktig ting. Sånn her for eksempel her er det kameraet mitt. Her er Moomask, en prototype som jeg har fått for lenge siden. Blant annet så har vi også gjerne båndet mitt her, hvor det da står YouTube på. Jeg har jo vært med en god del på noe foredrag med YouTube, så har jeg fått en god del YouTube-ting. Og så ellers så er det ikke så veldig mye annet egentlig å vis, for å si det sånn, det er stort sett det her som er rommet mitt, og det er ikke veldig mye annet å vise. Det er bare det her som er mitt rom. Eller kanskje det blir litt enig bedre hvis jeg gjør det sånn som det her. Det tror jeg i alle fall, for hvis jeg tar og kobler om, eller kobler fra noen av tingene nå, så skal vi snu hele pulten her. Så det skal jeg ta. Så da, jeg bare begynner. Å!
steike hellige hottentott og fy flate. Og nå vet du, nå kommer det spennende. Det som alltid er like underholdende hver eneste gang. Her finnes vi den. Så se, speks. Det som er inne i denne lille kassa her, lille pappaska her. Finner dere i skrivelsen for dem som er interessert i det. Som er like interessant ikke. Hvor mye støv er det egentlig som samles opp her? Fordi denne her bruker jeg å ta en gang i måneden. Og som dere sikkert ser, fy flate på hvor mye støv en vifte og PC-kontroll samler. Se det her. Blå, det er vel noe sånn at det røyker her i det også. Det her ligger jeg og puster. Det her sitter jeg og puster. Og søv. Settet mitt ferdig, og sånn her ser det da ut. Broiler har også kommet ut med en av deres nye låter. Kan ikke det bli bredere fredag enn det her, så det er det også. Alright, så da er setet mitt ferdig, og da tenker jeg at vi skal ta og gå inn og se på hvordan det blir helt til slutt. Og det gleder meg veldig mye til faktisk. Skit veldig mye annerledes ut enn egentlig forrige gang. For at det hele det her er flyttet. Alright, så da har dere da sett rommet mitt og hele setupet mitt, og jeg håper virkelig dere likte. Så gjerne da en kommentar i kommentarfeltet på hva dere syns, og dette var da en 330.000 spesial. Og vil si det en gang til, tusen hjertelig takk for at jeg har noen 30.000 abonnenter. Tusen hjertelig takk til akkurat deg for at du ser på videoene, for at du klikker en tommel opp, for at du skriver i kommentarfeltet, for at du snakker om meg til dine venner. Utrolig, utrolig kult. Så da vil jeg si tusen takk for å se opp videoen her. Jeg håper virkelig at du likte den. Ta gjerne å legge en tommel opp, ta gjerne å legge en kommentar i kommentarfeltet, og ta gjerne å abonner på kanalen min. Hvis du er ny på kanalen, så hjertelig velkommen til deg. Husk å legge deg på Snapchat, følg meg på Instagram, og like Facebook-siden min. Linka finner du selvfølgelig i beskrivelsen, så ta gjerne å sjekke dem ut der, med en eneste gang å sette ferdig videoen. Så snakkes vi i morgen med en ny video. Ok? Ha bra.